Jeg har levet i et fengsel i 60 år. Hverken mer eller mindre. Det har kostet meg enormt. Enormt, altså. Han har vært fanget av tankene sine nesten hele livet. Nei, det gikk ikke det heller. Jeg må tilbake igjen. Han hadde tvangstanker, OCD. De mest grusomme ting kunne skje om ikke alt var gjort helt rett. Å stå på et kumlokk, gå over en dørstokk, åpne en brusflaske. Kunne bruke en halvtime bare på å få korken på en brusflaske, måtte den opp igjen, igjen, opp igjen, igjen. Sånn. Du var redd for at du skulle gjøre at noen sluttet å puste? Ja. Og hvis jeg tenkte på, la oss si, barnebarnet, eller akkurat hun er tettet den igjen, da var det han eller hun som fikk gjennomgå på den måten. Han prøvde alt for å bli frisk og hadde gitt opp. Men i februar kom han i kontakt med noe nytt. Her kan de ha svaret for mange som ikke klarer å bli friske fra tvangslidinger. Behandlingen begynner i Bergen og har vært nå brukt i hele landet. Den er i ferd med å spre seg over hele verden. Mange kliniker allerede i Nederland prøver å bruke elementer av denne treatmenten for å reorganisere deres treatmentprogrammer for å gjøre det samme. NRK fortalte om prosjektet da det var i begynnelsen. Enkelt sagt er det en behandling der pasienten blir utsatt for det de er redde for i en intens veke, til de er friske. Behandlingen gir resultat tradisjonell terapi ikke har kunnet vise til. That we get full recovery, that we keep the recovery, so that patients are cured for the rest of their life. Psykologene som har utviklet metoden har allerede gjort avtaler med flere av de fremste institusjonene i verden. Vi opplever kjempeinteresse, og etter hvert som vi har publisert artikler og vist resultater med behandlinger, så er det en rekke fagpersoner fra ulike deler av verden som har kontakt, og som gjerne vil ha opplæring og gjerne gjøre dette selv. Det er utrolig viktig for oss å sikre at når vi sprer den, så er det kvalitet på det. Etter 60 år med tvangstanker ble han frisk. På 4 dager i februar og en ny norsk behandling. Jeg tenker ikke på noe. Det er ikke begrenset. Jeg kan gå inn i butikker, jeg kan gå på krommelokk. Det betyr ingenting. Altså. Jeg gjør det jeg har lyst til, for å si det sånn. Du er fri fra fengselet? Akkurat jeg er sluppet ut. Heldigvis.